Inn akkurat trillere, Arman. Inn akkurat trillere, Arman nå. Kom igjen. Kom igjen, kom igjen nå! Kom igjen, Trygve, du bestemmer! Kom igjen, du bestemmer! Kom igjen! Nei, inn og låse arm, inn og låse arm! Inn og låse armen på venstre siden. Kom igjen. Pass deg da, pass deg!